har vi vel i hvert fall en 2-3 av de raskeste på plass her, og veldig spennende med Tyson Gay og Ryan Bailey, som begge sesongdebuterer på denne distansen. Tyson Gay har 1958 fra tre sesonger siden, og Bailey har altså 2010. Ja, en bra start på Tyson Gay, som tar opp jakten på Martina fra Nederland. Og Ashmead Jamaica ligger vel fremst sammen med Tyson Gay, og ser på Tyson Gay, og kommer du da, Ryan Bailey? Det blir en kamp mellom Ashmead og Gay, og det blir jamaikansk seier på 2012 i vindstille. Han har altså 1994 fra før i år, men en ny seier i Diamond League på Nicol Ashmead fra